question, I'll give you the answer. But there's no action, no reaction. I try to explain it, but there's no response. You just don't get it. Nå vi på Comfort Hotel i Oslo by på Østkanalen. Og vi skal spille inn vår første scene. Så da sitter jeg her i blomster og blir pen. Straight through my eyes and all my lies. Out of it all, please don't be wrong. Come inside me now to feel what I feel. Come inside me now so you can understand the pain inside, the tears I cry to really know what's going on. Come inside me now. Hvis du bor her med matpakkedealen, så trenger du ikke ha med en matpakke, fordi du får nemlig frokost, lunsj, middag og en treretters helt gratis. Og den vil ikke ha gratis mat. God appetit! To make this right, you're still standing there on the other side. You have to come closer, you have to let go. Your ego is there, please tell me it's gone. Takk, jeg er ferdig for i dag. Vi har et par tekst til. Da står vi liksom gjennom det her. Det meg og danserne. Jeg tenkte kanskje en av disse pianene her. De veldig, veldig fine. Med en sånn fjær halsbånd til, eller hva er det som kaller det nå. Den her elsker jeg. Det litt gulbratt, og så er det en sånn her. Og det da Malin Dickers, som jeg faktisk har på meg. Med sånne her godsaker. Veldig fine. Nå ser jeg kanskje at danserne kunne hatt seg noen av disse strømmene her da, på Romblu. Men vet ikke jeg nok, venter egentlig bare på at Felixen skal komme tilbake, for hun nede og spiser sjokolade.